there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Ja. Nå hører vi da. En forbedring på lyden her, for nå har jeg en båndopptak her, eller en digital opptak her med meg. Nå skal vi på en tur ut til Bamble igjen, ut til Fyrset gruver. Nå skal vi sjekke ut siste veien inn i skaven. Nå har vi fortsatt koronatid. Siste gang så hadde det akkurat startet. Nå er vi ute igjen i april. Nesten 3 måneder etterpå. 2 måneder cirka. Han har innledd kjøpt fra tobakk og pils. Og da fikk vi gjort det. Da skal vi ut nå, og så skal vi være der og sjekke ut hva som er rundt i området. Og så skal vi se om det er noe mer vi finner på veien. Så vi bestemte oss for å reise når det blir litt mildere vær, og nå er det mildere vær. Det er sol og fint vær selvfølgelig. Og vi gjør oss ferdig med det nå. Ja, og det er sett at jeg har noen filmer som er som jeg på en måte lager opp, sånn at dere får noe å se på fremover. Jeg vet ikke hvor mye jeg vlogger i utover da. Jeg vet ikke hvor mye kapasitet og orke har det. Men jeg gjør det når jeg har tid til det, og når jeg orker det. Så jeg vil ikke love noen på forhånd. Så da tenker jeg at det er greit. Nå har jeg fått smekket meg en mikrofon her. En PC-mikrofon, som gjør til en gammel Compaq. Den funker bra til det jeg skal ha det her. Det er ikke vakkert, men det fungerer. Men da tenker jeg skal stoppe filmen her, etter vi har kommet ut dit. Nå har jeg tatt ut på opptaket her, og så låste jeg sikkert en slåsal seg selv. Nå vet jeg som om det er tilfellet. Forrige gang så var vi i den hula. Det er sånn, det var den siste av de. Og nå skal vi opp veien her, 50 meter til. Nå skal jeg bare komme oss opp litt fort. Det er det siste, ja, når vi gikk opp av hverandre. I dag skal vi ikke gå så opp av hverandre, for han har tatt på seg egen løkt. Så hadde han ikke sett noe. Det er ikke noe særlig å gå i klinger, vet du. Sånn. Nå er vi på vei oppover siste biten. Så vi kommer opp den nye, den andre veien vi ikke rakk sist. Og da ble det mørkt. Men det var i ferd med å bli mørkt. Og da må vi avslutte opp det der bruddet, så det var masse utstyr med alt skrot inn i. Nå har vi vært der før. Der avslutta vi sist, der oppe. Nå skal vi gå på den veien. Nå skal vi se hva som dukker opp her. Det er mye som har blåst over denne siste tida nå. Kjært opp, jeg vet ikke om det er der, der er det knekt. Sjølven er foran der. Trykk på den knappen og si jeg holder den inne i et sekund. Nei, vi hadde ikke opptak, nei. Hold den inne litt. Du må holde den inne. Et sekund, sa du? Jeg må holde den inne til en skift her da. Sånn. Nei, du må begynne med et sekund da.
Han er på vei bortover, nå har vi gått noen få meter. Det skal være noe mer bort. Og nå ser det ut på nedsett til høyre side. Det ser ut som det er masse... Det er sånn skilt ut på noen vei her. Det er en mur, ser du. Det er en gammel bygning. Det er jo enda en mur oppå der. Men i hvert fall så har det stått en bygning der, sier jeg. Jeg kan ikke klatre opp det her nå. Her ser du. Så der er muren nede. Den er med tønne også. Så her har det vært noe... Den har fylt all steinen fra området ned hit, til noen vei. Det kan jeg bare gå. Du ser det gamle blekket der nede, er det noe fra krigen snart? Det. Ja, det er nok mer enn 100 år gammelt. Det er i hvert fall på huet her. Mm. Det er jo ikke hodet. Det er noe som flyr å irritere meg. Det blokker nok på den. Det er sikkert en klegge da. Det er jo blokker nok på den. Ja, jeg ser det. Er det for en vei? Det blir nesten vei litt. Det er litt annet slags hudfly eller hva det kan være. Ja, et eller annet er det. Jeg vil ikke bli bitig og få masse fanskap. Jeg har hatt en hettegen til noe som jeg har sett i den her. Det er våren, og da dukker jeg fanskapet opp. Våkner til liv igjen. Det er noe... Det er noe fra en gruve og noen bygninger, jeg vet ikke. Nå er vi igjen med den veien. Nå er vi på enda den veien. Så er det bykant av kåsen da. Ja, det er noen sånn stein fra... Tidligere. Det er det gamle treet der da. Det er jo... Det der, det er helt dødt det også. Det er sånn så langt. Vi må vel gå på noen stier snart vel. Nå lurer jeg på... Fjellet er jo oppover der. Vi kan jo gå inn her og se om det er noe... Jeg går her på stien der. Det er et gjære der borte, ser du. Venen der borte, ser du, det er et gjære i natt. Da skal vi ikke bortover der, hvertfall. Nå følger vi veien min og her, da. Ja, nå har vi en sofa for å... 60-70-tallet, kanskje, jeg vet ikke. Ja, det blir vel en grei bråtabrand det nå, eller Sanktans bål vel? En gammel hytte som har stått her fra... Og så er det masse materialer. Nå må jeg se oppover i terrengen om det er noe... Jeg vet ikke hvor lenge det er da. Jeg skal se, det er jo... Flatt innover der da. Men det er også en sti opp der også. Som vi kan gå tilbake til etterpå nå, opp der. Jeg tenkte vi kan jo gå gjennom de. Nei, gidder ikke stik. Ja, for hver gang folk sier nei, gidder ikke, så har det vært noe der. Sånn, hvis den... Jeg skal ikke gå mange hundre meter, hvis jeg bare går noen få meter bort til. Nei, men det er ikke folk, så er det godt. Det er ikke veldig mange folk som går ut her utenom de lokale. Men de er vel drittleie å gå rundt her, tenker jeg. Det har gått her flere ganger før. Først er det at jeg skal gå hele runden, så jeg gir meg. Så lenge jeg ser at det har vært aktivitet her, det er det gamle helsepørselvern og
bilskrape, sånne isskrape. Det er sånn her. Jeg har ikke tatt opp på riktig måte nå. Det enkleste er oftest det beste, vet du. Skal vi se her der nå. Solstrålene, de streier litt. Du får jo tatt opp med kamera da. Du må bare booste volymet på datamaskinen. Hva da? Hva der? Ja. Ja. Det tar mange år før denne visste her ute. Står det noe merker på de? Det er noe som har finnet noe på et eller annet sted da. Står det noe på de? Noen som har hyvd fra seg en drøs av de da, for at de helst har de mistet de ut av sekken eller noe, jeg vet ikke. De har ikke ligget der siden gruvetiden. Da var det sånn der, det er sånn der så overlevelseskniver igjen der. I hvert fall de der, nå hører de der. Det er sånn picnic-set kanskje. Den ene der, den ser ut som den er sånn kjøkkenkniv. Og så er det... De lå nede i mosa. Ja, det har nok ligget der i en stund, ja, et par år kanskje. Det er rustet stål, vet du. Det tåler jo stål litt, ja. Syrefast. Ja. Ja, men... Nå er det bare å gå ut der, og så... Gå der vi ikke går og drikker bein på, da. Det er ikke spesielt behagelig å begynne å bære på mennesker gjennom skjæven her som ikke vil gå. Da må du ikke ramme noe forurense hele flammene. Hvorfor er det stein der da? Ja, nå ligger det siden isstia, tenker jeg. Og så er det selvfølgelig alltid noen som må ringe. Nå kikker jeg her så lenge. Tre har knekt hvert. Og så er det noe stein. Det er der, ja. Det er bare å gå opp denne kikker så lenge. Nå er det på plass av... Synlig plekter i mellomtiden. Så i hvert fall... Man kan ikke se på landskapet mens det er ordentlig lys, eller? Det er gruver å se på, det vet ikke jeg. Det er bare å se langs veien her, om det er noe. Stier opp litt. Opp et sted, eller? Jeg fikk jo fint å finne en gammel bustikk i skammen. Der, nå skal jeg finne en leiole her. Så skal jeg holde meg fast, ikke det tilbake med her.
tråkke over her, gitt. Den som er forsiktig ut i skaven. Selv på veier, skogsveier og særlig sånne gruveveier som er. Jeg håper på litt pinne her, jeg skjønner det. Jeg håper det er døvfutt. Tyr, sånn sett. Ikke helt døvfutt, men... Jeg har ikke sett noen åpninger eller noe sånt der. Ikke noen stier. Selvfølgelig kan det ha vært grodd igjen i stiene. Blåveisen er der hos dere. Nei. Jeg tror vi ender turen her borte. Jeg tror ikke vi kommer noe sånn lenger ned her. Den kom så over der borte, ja. Nå skal vi gå bort til denne her, så ser vi hvor langt her igjen. Det er ikke mye vind her nå som er ligger, så. Vi får se her. Jeg ser ikke noe som er så mye gruve her. Det er mye landskap her, og... Og fyller det. Så det er ikke noe mer som tegner på. Det er som de tegner på at det er noe mer. Så det er her, tenker jeg. Nå er det jo tråkket og fornuftig her. Skal jeg gå opp her og se. Det er noe fornuftig å gå videre. Nå må dere gå igjen til enden her. Her nede er det noen jorder. Men her går vi veien. Hvor mye mer som er her nå, det vet jeg ikke. Se her, tenker jeg stopper. Jeg skal ut der til høyre nå snart. Det er fortsatt mye der. Nå kjenner jeg hvordan blåveisen er. Sånn, da har vi gått i over 10 minutter. Jeg vet ikke helt om det er noe... Oppå der eller hva det er for noe. Tror ikke det, altså. Det er et utsiktspunkt. Ikke så veldig mye å se på, men... Gud. Her... Det er lang, en lang vei inn her. Det er ingen det jeg trodde. Du hadde jo kikket på kart og greier. Nei, men akkurat inn her så går ikke han se opp gjennom trepottene. Noen ganger må du gå, eller så må du ikke gå. Jeg tenkte jeg skulle ta og stoppe her nede og se om det er noe vits. Vet du, det er først å kikke på, det er noe høl i fjellet, tenkte jeg da.
Men jeg var der rett til jordet. Og jeg hører trafikken går der ned, så nå er det vei der ned. Ja. Hør den nedover. Det er jo mange skråninger her da. Det er ikke dem sagt at det er noe gruve her. Ja, jeg vet det. Ja, det vet jeg. Pass på deg nå, så ikke funnet på deg. Skal vi se her? Det er ikke noe ned der. Jeg trodde du lå på oversiden, jeg skjønner du. Hvis det ligger noe ned på nedsiden der. Men da må vi jo gå ned på nedsiden, kikke. Det er i hvert fall flatt nok der. På nedsiden, jeg vet ikke, så jeg har ikke vært nede. Men det er i hvert fall... Jeg skal bare ned og se... Det er derfor jeg ser på bakken her. Ja. Jeg vil bare ikke bremse mye enn å si at jeg ikke orker å gå noe senere lenger. Nå skal jeg ta og se her først. Jeg skal bare ta og se her nede, hva det er for jeg ser. Hva jeg ser på for noe borti her. Det er ikke nødvendig å gå helt ned, hvis du kan se litt bedre herfra for eksempel, men det er... Det er ikke noe... Jeg ser at det går en vei der. Derfra og ned dit. Men jeg vet ikke om det er noe gruve på nedsiden der. Det vet ikke jeg. Men jeg så det gikk en vei bort til enden der borte, oppover sånn. Og hvis det går den veien, så ender vi opp i skaven et eller annet sted borte der. Så... Jeg vet ikke, jeg er i hvert fall... Jeg er ikke kjent ute her, når jeg bare følger den korte stien og veien der, jeg. Men for meg nå, da, så er det hvite der nede. Det ser ut som det går en skogsvei fra andre enden her, og vi parkerte i sted. På inn der, så det kan hende det er noe på nedsiden her også. Men det... Så slipper jeg å kaste bort masse batteri på det også. Jeg skal heller ta opp noe når jeg ser noe konkret. Og bevise... Så vi går over bakken der, og så skal vi se hva som er på toppen der. En eller annen bøtte som jeg har slengt oppå der. Kan se hva det er da. Jeg tror det er en opptak jeg akkurat hadde ble fucka, så jeg må få på nytt her. Så jeg fyller mens jeg går opp en bratt bakke. Da er det pent opp. Her er den opp der, tror du. Den gamle... Blikktak. Sånn, nå finner jeg en sti inn her til venstre her. Det fortsetter litt oppover igjen, men vi får se etterpå hva vi gjør for noe. Jeg vil satse på å se hva som er her først. Jeg ser beina dine litt foran deg. Pinnen som er grønn, ja. Jeg kan minne om at det er enten noe kobber, eller så er det... Eller så er det noe gift som de trærne har blitt utsatt for, jeg vet ikke. Jeg har ikke noe bevis på noen ting, og ikke noe måle... prøverør eller hva det er for noe de bruker, så... Men det er i hvert fall ikke noe du ser til vanlig i andre skammer, da. Jeg har sett det før andre steder, men ikke... Det er ikke ofte jeg ser det. Jeg har sett det mye rundt her, det har jeg gjort. Men det er jo noe hule her. Den er på oppsiden av den veien, da, men... Er det her bare en turløype, eller er det her...
en gruvevei. Jeg tror det her bare er en turløype, altså. Det spørs om ikke vi har sett Færøygruven eller hva jeg har gjort for noe. Men jeg vet ikke. Det ligger en metallbøtte på høyre siden her. Der. Men vi skal... Skal vi bare gå den veien og kikke, eller? Gå høyere opp, eller? Det, hva mener du? Ja, det blir jækla varmt å gå på, da. Tenk på det. Ja, ser du den metallbøtta som ligger rett foran der? Ja. Er det en olje... Kan det, eller? Det er også olje. Det er en gammel olje. Kan det, eller? Oljedom. Sikkert fra 70-tallet, eller noe, 60-70-tallet. Sånn fin, da. Det er nok fra rundt 70, tenker jeg. Der nede, jeg vet ikke om det er noe i fjell der nede. Går rett frem nå. Rett frem med de trærne rett frem nede der. Det er sånn som ligner på en hule, men det kan hende jeg så feil. Jeg er fortsatt litt langt unna. Jeg skal i hvert fall gå rolig bortover her nå, det er ikke noe som forhaster seg. Det går en sti opp til høyre der også. Den fortsetter, mener jeg. Det var ikke noe hulen her, det var bare et søkk som så ut som en hule. Men det er en sånn grønn bilde, ja. Du så i... Den er fortsatt skyggere. Ja. Det er... Det er noe metall som har påvirket noen av de... Du ser den her da, se til høyre der. Der, den der... Der, ja. Der ligger den også. Den ligger på en grønn... gren. Der er det... Det er noe som sitter på den grønne gren. Ja. Se det her. Her er det noe. Grønnblå farge. Ja, rett ned her, og så er det en sånn, ja. Sånn tynn den. Mange av de trærne nedover langs der, de er knekt på grunn av den vinden som har vært. Jeg tror vi bare går stien her, ja, og går tilbake igjen. Se der. Enda en grønn den. Ikke de. Det er akkurat som vi har fått et lag med lakk. Der er det en B2. Det er syke trær som er... Knekt. Vi må ha brukt noe sånn der... Det må være mye dritt i bakken her, altså. Jeg tror ikke jeg har noe... Jeg tror ikke vi finner noe mer... her oppe nå, altså. Det ble jo en skavetur, da, i hvert fall. Så jeg tror vi bare runder den her nede. Ja, jeg vet om et sted til. Ikke med gruver altså, men siden det er så lite med folk og ikke det er noe aktivitet når det er koronatider, så liker jeg å stikke på de steder som er litt bygninger. Ja. Nei, ja. Ser du... Konglen har blitt gnapset opp. Så lærte vi på barneskolen også, fordi... Der, da. Ja, de konglene her... Det er de letteste, de andre de litt mindre harde, de... De peller ut frøa. De spiser frøa i de. Så konglene er jo på en måte kapselen til frøa. Men nå bare fortsetter vi å gå bortover her. Hvis ikke vi finner noe i løpet av de neste kvarterene, så tror jeg vi bare tar og hyller med ned til bilen. For at hvis det er noe mer dypt innover her nå, så er det alt for mye vandring. Det tror jeg ikke vi har energi og ork til i dag. Det er... Jeg har til og med hyvda meg to lag med genser her og hjemme. Jeg kjenner nå at jeg begynner å bli sånn halvveis kokt.
Jeg skal ringe helt her nå. Jeg får ikke zoome nå. Det er mysevåk. Jeg hørte den ropte. Jeg kommer der. Nå snur vi den. Sånn. Så skal lyse inn så godt som det lar seg gjøre her. Nå ser du. Jeg vet ikke hvor mye du ser inn der, men jeg lyser i hvert fall inn. Jeg vet ikke hva det er på for en del. Nå lyser først. Så slår vi opp taket hvert øyeblikk. Sånn, skal vi ta... Komme oss videre, tenker jeg. Den der... Vi forstyrrer hvis den der musevåken oppi her, for den er stadig svevd rundt her nå i de siste 5-10 minuttene. Sånn skal vi ned til bilen igjen. Det er ikke noe mer å se på her nå, ser vi ut sånn. Jeg har så lite strøm på actionkamera at jeg vil ikke bruke opp det nå. Men her har vi finnet... Der vi var sist da. Rett bortanfor der. Det var litt mørkt med noen, så jeg synes jeg så noen borti her. Men det var litt sent å gå dit. Det er hit. Her har jeg jo fylt opp gruvefrakta med søppel og møbler og dritt. Så... Nå får vi ikke sett nedi der, men jeg skal prøve å gå på opp seg muren den senere. Og så er det et sånt tannhjulanslag borti her, som jeg så. Så da avslutter vi ikke turen før vi har fått kikket på det, eller sånn. Så er det en gammel mur her, og noe tannhjulanslag. Så det er noe eldre utstyr vi har hatt her. Nå er ikke turen helt bortkastet. Men det var litt kjipt at de dumpet søppel ned der da. Ikke at vi hadde tenkt å klatre ned i hølet der, men... Men... Nå skal jeg ta lyset ned der. Hvis det er bra nok. Nei, det er for mye... Ser du noe der? Det er ganske mange meter ned der. Ja, vi får gå bort og se om det er noe mer. Jeg ser ut at det er borrer og sånt oppe i fjellet der nå. Vi stikker ut... Der. På kross, på kryss. Det er på borr. Steinborr. Sånn, da skal vi gå videre her. Det er en annen vinkel til de der... Tannhjulgreien der. Nå skal jeg snu og gå ned igjen. Så vi slår av det lyset her. Så vi ikke bruker batteriene. Og så kommer man ned rundt her. Sånn, så nå skal vi gå bortover. Var det noe mer bortover her, eller? Med et hus, eller var det bare noen råttende greier? Det er det det var adressert til. Ja, det er på venstre side, hele siden. Ja, det. Da er det greit. Her er det folk som har... Den kjøper ned, så det er noe mulig til å se på den siden her. Det er jeg ikke til å se til. Så går det der. Nå oppvaskmaskinen er det gulig med, da. Fy faen. Ja, ja. Nei, da ender vi turen akkurat her, tenker jeg. Så opp til ute filmen. Kulen har gitt en sånn utområd, hvis du vil. Subscribe, og så bjørknappen for å få fett. Takk.
fisken og så dumpa koen ut til siden av veien her. Så jeg gikk over her i stad uten å legge merke til det. Rett ved landeveien. Rett der vi parkerte. Ut, nå stikker vi. Ha det godt. No stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'd be.